Da fortsetter vi møtet i pressens faglige utvalg, og vi skal nå behandle to saker. 216A21 Veslemøy Lian mot Varden og 215-21 Veslemøy Lian mot Utrop. Og jeg har fått inn Ylva Lindberg for allmennheten, mens Ingrid Rosendorf Joyce er ute. Og da leser vi forslag til uttalelse på denne, og det skal Ingrid Nergården Hjortveit gjøre. På Varden-saken først. Klagen gjelder en artikkel i Varden om at Sian-støttespillere hadde gått på kebab-restaurant etter å ha demonstrert mot islam. Klager er leder for gruppa Gule skjorter for ytringsfrihet, som mener seg feilaktig omtalt som støttespillere for Sian. Klager opplyser at gruppa Gule skjorter kun var til stede for å støtte ytringsfriheten. I tillegg til å ha stilt opp på Sian sine stands, har gruppa også vært på andre demoer, som Stopp lockdown, Røde luer, Grunnlovsmarsj og vindmølleaksjoner, skriver klager. For øvrig reagerer klager på bildebruken og mener framstillingen mangler dekning og er stigmatiserende. Varden mener det må være helt ubestritt at gulskjortene støtter Sian. Slik Varden ser det, er det en usedvanlig lite kontroversiell karakteristikk. Videre påpekes det at Vardens artikkel handler om en lokal deltaker. Varden mener også artikkelen omtaler faktiske forhold, og at det publiserte er korrekt. Det vises til at klager selv opplyser at hun reiser rundt på ulike demoer, men mener det er totalt feil at de demonstrerer. Dette er en logikk og argumentasjon det er krevende å forholde seg til, skriver Varden. Pressens faglige utvalg, PFU, viser til pressens rett til å informere om det som skjer i samfunnet, jf. Punkt 1.4 i Vær varsom-plakaten. Varden var derfor i sin fulle rett til å omtale både Sian-demonstrasjonen og det som skjedde rundt denne, som at klagers organisasjon var til stede og gikk på restaurant etterpå. Når det er sagt, skal det publiserte være korrekt. Vinkling og presentasjon må ikke gå på bekostning av etterrettelighet. Slik utvalget ser det, er titelbruk og vinkling i denne artikkelen rettet mot den Varden har intervjuet, som ikke er klager. PFU merket seg imidlertid at klager reagerer på å bli omtalt som demonstrant og støttespiller for Sian. Etter utvalgets mening må det være rom for spissing og forenkling i journalistikken. Det er ingen tvil om at klager og klagers organisasjon var til stede under demonstrasjonen, med en åpenbar hensikt om å støtte demonstrasjonen. PFU mener derfor klager må akseptere at medlemmer av gruppa i denne sammenheng blir omtalt som støttespillere. Det kommer også tydelig frem, blant annet i bildeteksten, at de gule skjortene var der for å støtte ytringsfriheten. PFU faller ned på at omtale og bildebruk var akseptabelt i dette tilfellet. Utvalget har derimot forståelse for at klager opplever artikkelen som et angrep, da de blir indirekte kritisert, og viser derfor til tilsvarsretten med varsomplakatens 415. Varden har ikke brutt god presseskikk. Takk skal du ha, Ingrid. Hvem vil starte med å kommentere denne? Gunnar? Ja, jeg kan jo begynne igjen, men jeg forstår klager at når man, for de er jo opptatt av at det er en forskjell på å støtte Sians ytringsfrihet og Sians meninger. Sånn sett så er titlen og presentasjonen kanskje litt sånn krever at man finleser, men det står veldig klart at de er der for å støtte Sians ytringsfrihet. Så jeg er egentlig helt enig i innstillingen, men tror vi skal presisere i teksten at hva det vi skriver, at de var der for å demonstrere demonstrasjonen med en åpenbar hensikt om å støtte demonstrasjonen, at vi skal skrive at det var å støtte Sians rett til å demonstrere, sånn at vi ikke gir inntrykk av det de tydeligvis er opptatt av, at det er en forskjell på liksom de stiller seg ikke nødvendigvis bak Sian, Sians synspunkter, men Sians rett til å demonstrere. Ellers er det jo en litt sær artikkel om å spise kebab, og hvorvidt det er noe man kan gjøre hvis man er mot muslimer eller islamisering. Så litt rar sånn, men ikke noe brudd på god presseskikk, sånn jeg ser det. Takk skal du ha, Gunnar.
Ellen? Ja, tack. Jag är enig med Gunnar i detta att ingå, alltså jag hoppas att presentationen, alltså det är kanske inte ingresstexten som är lite grann oprecis på vad som är vad. För jag menar att bilden upp emot den titeln och vem detta han, alltså den artikeln där vi har ju två saker knyttade till komplex idag. Och jag menar att denna saken går väldigt klart på de lokalt involverade för så vidt, och det är vinklingen också går direkt på, och det var ju då Sian demonstranter. Och så har man då med ingressen denne nyansen också med att man också demonstrerade för Sians yttrandefrihet, som ju då också inkluderar dessa gula skjortorna. Jag menar i den kontexten sånn som det här är presenterat, så är det helt innanför att de må kunna anses som stöttespelare i denna settingen. De är där och nettopp som man är inne på uppenbart för att stötta Sians rätt till att yttra sig och demonstrera på denna måten. Så det menar jag att det må man innanför hur pressen ska kunna formulera sig ha anledning till att göra. Jag tänker också att det är ett gott förslag från Gunnar på den här nyanseringen också i texten, så att man i hvert fall inte sörger för att vi trekker, kan i hvert fall kan risikera att tolka så trekker det längre än det då är uenighet om att göra. Så det syns jag är ett jättegott förslag, och ellers är också jag inställd på att stötta detta förslaget till uttalelse. Väldigt bra, Stein. Ja, det är ju upprecist att kalla gulskjortene för stöttespillere och demonstranter, men det är inte mer upprecist än att det är innanför. Det är inte något brudd. De brukar ju gula skjortor för att markera standpunkt, och det är väl det som är att demonstrera. Men jag är enig i den preciseringen som Gunnar tog ord för. Det är inte nödvändigtvis akkurat allt Sian står för de demonstrerar för, men det är retten deres til å hevde det de mener. Og så er det viktig her at Varden har redegjort godt i teksten for hva gulskjortene står for. Hvis de ikke hadde gjort det, så hadde det jo blitt et brud. Men her er det frifinnelse. Øyvind? Jeg er helt enig i at det er frifinnelse, men jeg er også at vi må følge opp Gunnars forslag om å justere teksten, slik at vi også viser at vi er oppmerksom på det skille mellom at man kan støtte budskapet eller støtte retten til å demonstrere. Så bare vi gjør den presiseringen, så synes jeg det er en utmerket uttalelse. Flott. Nina? Ja, jeg er for så vidt enig i det, men jeg tenker at når det gjelder akkurat den saken her og ikke den andre, så har du tatt utgangspunkt i en lokal politiker, og han var jo også, eller skrev det i artiklen, har jo uttalt seg muslimskritisk, ikke sant? Sånn at for han så er det jo sånn, ja, han støtter ytringsfriheten, men han er kanskje også en støttespiller på en annen måte da, så jeg synes det blir litt sånn krevende med for mye justering i tekst der, fordi at for meg så er det ikke så opplagt, fordi man har skrevet ja om gulskjortene, og så har man skrevet om Sian, og så har man skrevet om en da som støtter gulskjortene, men som også egentlig har sympati med en del av budskapet til Sian, så da blir det ikke så opplagt for meg at det er på en måte ytringsfriheten som er det eneste man går inn og støtter her. Jeg vil jo også støtte Sians rett til ytringsfrihet, men jeg vil ikke støtte noe av budskapet, mens her er det en litt sånn mer utydelighet for meg i det, mens klager synes jo tilhører gulskjortene, så det er litt sånn, det er ikke så, det er litt krevende å omarbeide tekst her uten at vi bare roter det egentlig nesten mer til. Fordi at jeg leser denne artiklen litt annerledes enn jeg leser den neste vi skal behandle, da, som har et litt annet utgangspunkt. Så det du sier, Nina, er egentlig at du er litt skeptisk til å endre med en åpenbar hensikt om å støtte demonstrasjonen til det som Gunnar var inne på da, med deres rett til å demonstrere. Ja, jeg mener det er mer relevant i eventuelt nummer to. Altså i den neste vi skal behandle. Fordi at
Det är men klagesorganisation är ju inte den som artikeln handlar om, ikke sant? Först och främst. Det är ju inte det som är klager och det gör det lite sån vi måste bara hålla tunga lite rätt I munnen på vad som är vad då. Vi kan gott tydliggöra att gulskjortorna står för detta. Men då blir det lite rart att vi skriver att nej det står ju vad gulskjortorna står för att det står för yttrandefrihet och sånt, men han som är huvudpersonen I artikeln har ju också en lite annan roll. Så det är därför jag bara ja, klager och den som det står mest om är inte den samma. Och det gör det lite krävande. Ja ja, absolut den som är intervjuad här med namn och identitet och som var den enda som spiste kebab medan de andra spiste pizza får han ju också säga. Si. Det han har ju inte någon klager. Det är ju en annan person som på något sätt är indirekt berörd då som är klager här. Ylva Sånn, beklager, det tog meg litt tid der. Nei, jeg enig I det som du sier, Nina, at det jo flere involverte parter her, og den som artiklen egentlig handler om, ikke den som klager. Og den som artiklen egentlig handler om, kan man jo lett få inntrykk av både støtte Sians rett til å demonstrere, men også Sians budskap, basert på da, de uttalelsene som her ble referert. Men til tross for det, så synes jeg det ryddig at vi I uttalelsen forholde oss da til det som disse gulskjortene og klager da sier var intensjonen. Så kanskje det en måte å løse det på her, at I uttalelsen, nå ser jeg ikke formuleringen der, Ingrid, men at vi kan skrive at I stedet for en åpenbar hensikt om å støtte demonstrasjonen, så kan vi skrive at det en uttalt hensikt, altså at de selv som sier at hensikten å støtte demonstrasjonen, så legger ikke med så mye vurdering I om det bare var støtte en uttatt en som støtter Sians rett til å demonstrere, for det det de selv sier. Og så trenger ikke vi ta stilling til om det bare var retten til å demonstrere, eller om det var deler av denne aksjonen også som ville støtte Sians budskap. At det kanskje kan løse det da. Og så får vi komme tilbake til neste sak da, om det noen nyanser der som gjør at dette blir annerledes. Men ellers så støtter jeg konklusjonen I dette. Jeg synes det var et veldig godt tekstforslag, Ylva. Det dere det nå? Ja. Ja, vi ser at du har gjort om. Ja. Jeg tror alle kan stille seg bak det. Ja. Stein? Det var egentlig til Nina, bare minner om at I titlen så står det «Demonstrerte mot muslimer, så gikk de på Kebab House». Det ikke bare mynta på denne hovedpersonen, men det alle. Og det da gulskjortene, og det gulskjortene hun representerer og en slags talskvinne for, sånn som jeg oppfatter det. Selv om denne hovedpersonen I saken, han mener mye rart. Og det riktig at de gikk på kebab, men de spiste ikke kebab, som han Mogen da sier. Det var han som spiste kebab. Ja, altså innholdet I saken går ikke vi inn på sånn sett om hvor relevant eller reelt eller alt sånt. Det jo det prinsipielle vi må se på. Takk, Ylva. Ja, til det som du sier, Stein, så ble jeg litt usikker nå med den overskriften. Altså hadde det stått demonstrerte mot muslimer gikk på Kebab House, så ville det vært greit. Og da kunne du referere til det som var hovedpersonen. Men når man sier så gikk de på Kebab House, så det vel ikke helt presist. Så den overskriften kan jo da tolkes som at gulskjortene demonstrerte mot muslimer, mens de selv hevder at de demonstrerte for ytringsfriheten. Jeg tror ikke dette skal velte det, men jeg bare, når du sa det, Stein, så lurte jeg på om den titlen her den var misvisende. Du var vel litt innom det I ditt første innlegg, Stein? Ja, ja altså, den ikke presis, den titlen. Den nok så upresis. Men jeg mener ikke at det nok til et brudd, for det redegjort godt for. Og når det gjelder den personen som de har fulgt, så det innenfor. Men ja, den ikke helt presis.
den ikke upresis nok, var det jeg sa. Takk. Gunnar? Ja, det jo, hvis vi ser også titel og ingress i sammenheng, så det demonstrert mot muslimer, så gikk de på Kebab House. De demonstrerte mot muslimer og for Sians ytringsfrihet. Så gikk de på kebabrestauranten i Porsgrunn. Så jeg synes jo de innenfor, men som jeg innledet med å si, leser man veldig fort, så det lett å sause dem sammen på kebaben her, men jeg synes de godt innenfor, og litt spissing må det jo være tillatt også her. Så, og med det siste endringsforslag på teksten, så jeg godt fornøyd. Jeg synes du oppsummerer det veldig bra, Gunnar. Jeg ser også at titelen spiss, men det som Stein sier, det ikke upresist nok til at dette en fellelse. Og så allerede i ingressen så det jo enda mer nyansert, og så får man jo mer redegjørelse for dette her i brødteksten. Så jeg tenker at de lander innenfor, og enig at det var gode forslag til tekstendringer som vi tar med oss. Og PFUs konklusjon at Varden ikke har brutt god presseskikk i denne saken.